Vi må snakke bamsegutt. Og dette ikke mitt private kjælenavn til Tore. Nei, ja, visse grenser har jeg. Vi må snakke om dokumentarserien du lagde. Ja. Om uføretrygda Jan Egil Granfoss og hans familie, som bodde på Filippinene og ville hjem igjen til Norge, og møtte en kald skulder av norske myndigheter. Og den serien skapte jo vilt engasjement. Ja. Masse seere, voldsom giverglede. Fordi at det handla om folk som var nederst ved bordet og deres møte med det offentlige. Vi kikket på alt fra skole til barnevern til NAV, og alt det der tok opp som var veldig... Ja, det var veldig, den viktigste serien jeg har laget. Viktige tema. Men kikket ikke på alt. Fordi for så kom det fram at Bamsegutt hadde en sedelighetsdom fra 1991. Ja, og det visste jeg. Visste det? Ja, jeg fant ut det. Ja, ja. Men så er det jo det at jeg har skjønt at det heter å ta inn for laget. Fordi at folk tror jo at det var jeg som har regien på programmet, at det var jeg som bestemte hva som skulle være med eller ikke. Sånn fungerer i TV, det vet du også. Hvis regissøren din ikke vil ha med det, så kløpper han det bort, ikke sant? Eller han tar det med. Så jeg hadde aldri noe avgjørelse eller var inne i noe om den dommen skulle være med eller ikke. Det var folk i Trondheim usikre på, så de sendte det til Oslo, til ledelsen der, som da fikk avgjøre det. Og det var dem som avgjorde at den ikke skulle være med. Og det er jeg enig i. Jeg var enig i det vedtaket. Men mener du det? Ja. Fordi... skjønte vel at dette kom til å komme opp? Ja, men det var ikke noe... Jeg hadde ikke noe med det der. Jeg hadde ikke noe... Vurderingene der har ikke jeg gjort. Men jeg skjønner det med at TV er masse forskjellig, og mange sjefer. Mm. Jeg har jo 7 sjefer sikkert bak her nå, ja. Som følger med. Men det er jo ditt produkt. Nei, det er jo din bekymring. Det er ditt... Du har jobbet 2-3 år ja. Med dette. Ja, men det er ikke, jeg har ikke noen regi. Jeg så den ferdige serien først kort tid før det ble sendt. Og det er sånn at når redaksjonen er usikker på noe, om man skal ha med eller ikke, så går man opp til dem som bestemmer, som vet mer, som er eksperter på det, og så spør man dem, hva gjør vi? Og oppå der så sa NRK, den tar vi ikke med, vi synes ikke det er rettferdig å ta med den. Så ble serien sendt. Og så kom mange, og så pressen og sa, nei, den skulle jeg vært med. Og så ombestemte man seg, men det har ikke jeg noe med. Er ikke det ansvarsfraskrivelse, tror du? Nei. Det er å fortelle deg hvor ansvaret ligger hen. Så jeg tok en for laget, og det har jeg fått, for det var jeg som fikk kjeften. Jeg synes det høres litt rart ut, fordi jeg har også laget masse personlige ting. Mm. Og du er jo veldig opptatt av at Bamsegutt skal ivareta oss. Du snakker om pressen og sjefer og sånn også. Men nå, som noen av de offentlige ser kanskje på dette her nå. Offrene var... Det er også mennesker. Ja, ja. Og da blir ikke den fortellingen veldig annerledes for dem. Men den handler om en mann som ikke kom seg hjem, som er hjelpesløs. Og jeg vil ikke... Jeg må gjerne få kjeft for det, men jeg vil ikke gå inn på den linja der, at vi skal begynne å greve i folks historie langt tilbake i tid. I hvert fall ikke ting som du har gjort deg ferdig med. Jeg mener, har du gjort et drap, så er du ferdig med det. Etter 18 år så er du ut, og da er du ferdig med det. Men når det er mange episoder om hvordan han har det, du graver jo i hans fortid. Nei, vi graver ikke i hans fortid. Vi bare viser hvordan han har blitt som han er blitt. Vi bare viser hvordan et menneske blir hjelpesløs når du ikke går på skole, når du blir mobba i hjel der, når du bor på barnehjem, når du, ikke sant, ingen bryr seg om deg. Han er oversett av hele samfunnet, han har ikke lært noen ting. Og jeg skjønner jo at folk er forvirret, for serien ble jo tatt av. Hadde det vært opp til meg, så skulle de ha fått sitt serien. Så hadde de sitt hva det egentlig handlet om. Men det er vanskelig, ikke sant, og nå setter vi og diskuterer noe som folk egentlig ikke fikk se. For du kunne vel kanskje laget den dokumentaren og har likevel fortalt historien om... Ja, sånn etterpåklokskap er jo en veldig fin vitenskap. Den er jo eksakt den, og da vet du, ikke sant? Og da kunne jeg sagt, ja, vi kunne ha tatt den med for å spare meg for alt det, eller spare oss for alt det bråket. Ja, men allikevel så er ikke jeg 100% sikker på at det er riktig at vi skal ta med alt mulig om folk hvis de stiller opp på TV-en. Jeg tror ikke det blir så lett å få med folk da.
Hvordan går det med Bamsegutt nå? Nei, Bamsegutt ble jo hengt ut av en samlet presse. Er du klar over at det ble skrevet nesten 1200 artikler om Bamsegutt? De hengte ut med navn og med nummer, og jeg ville aldri ha vært med på det der og hvis jeg funnet en og gjort det som pressen gjorde mot den. Nei, det hadde ikke jeg gjort. Men vi er jo en del av pressen, vi også. Ja, men jeg er ikke noe stolt av det. Jeg er ikke noe stolt av å kalle meg journalist når jeg ser hvordan vi behandler folk. Nei, det er ikke det. Altså, du virker jo litt sint. Neida, jeg er ikke noe sint. Jeg bruker å si til ungene mine, og de må si at pappa, du er så sint, men jeg er engasjert. Du har det jeg kaller debattstemmer. Engasjert, heter det. Ja. Men da den ble tatt av? Ja, da den ble tatt av. Ble du sint da? Jeg ble mer lei meg, tror jeg. For at man spoler av hele den, som jeg mener er en viktig debatt. For det er ikke så lett å skal ta opp en debatt for de svakeste, og det selger dårlig, vet du, Else. Og jeg skjønner jo jeg også at det selger jo mye bedre for aviser å skrive om en Tore på sporet som har gjort en skandale, og NRK, det selger bedre. Men det kunne i hvert fall vært noen som hadde ført opp emnet når du først har sagt, ja, ja, NRK har gjort en feil, Tore har gjort en feil, ja, ja. Men du trenger ikke å skrive 1200 artikler om det. Skriv 4, 5, 10 da. Og så kan vi se på temaet. Men det var det ingen som var interessert i. Jeg prøver å ha hjerte for alle de jeg lager fjernsyn om. Ja. Synes du jeg gjør det verre nå? At du gjør det verre? Ja. Nei, vi skal nok greie å være venner etter det her også. Nei, jeg bare... Det tror jeg. Ja. Men det jeg skulle ønske, det var at folk ikke prøver å se saken det handlet om. Nei, jeg bare lurer. Men det er jo ikke så lett, selvfølgelig, når NRK har fjernet hele greia. Nei, og så tror jeg bare at jeg legger meg flat annen hver dag, jeg. Og er ikke noe redd for å si «sorry, jeg gjorde feil». Neida. Og det er ikke jeg heller. Jeg er ikke redd for å si «sorry, jeg gjorde feil». Men så er det sånn at jeg har ikke regi på denne serien. Det var ikke jeg som valgte hva som skulle være med. Det er mange sånne valg gjennom hele serien. Jeg har ikke vært borti noe av det. Men når dere kom ut, så er det jo en Tore på sporet som blir stående og får skylda for det. Og som jeg sier, jeg tok en for laget, selv om jeg har ikke noe glad for det. For det var et helsike, skal jeg si, å se deg selv dunke opp på alle medier til hele døgnet, alle døgnets tider, ringe det styret. Jeg følte som at jeg bare lå og holdt meg fast i jorda og ikke skulle bli slengt ut i verdensrommet. Det var så gærlig, og det har jo selvfølgelig gjort noe med meg. Det gjør at jeg har fått angst, ikke sant? Jeg våkner sånn om morgenen, jeg er redd. Jeg tar ikke telefonen hvis ikke jeg vet hvem det er lenger. Jeg er skeptisk, og jeg som bruker å svare alle som skriver til meg på Facebook, jeg svarer ikke lenger. Og det andre artige er jo at jeg har blitt oppringt og fått kontakt med mange som har vært ut for denne pressen når de raser av gårde og skal ta en person. Vi er en del av pressen da. Ja, det er mange som skriver til meg. Vi er jo to maktpersoner, du er. Og forteller hvor fælt de har hatt det, og hvordan de har blitt på en måte ødelagt av det. Så det er ikke bra det vi holder på med, det skjønner du.